fire Vilmin. Det er 11 Barmattis, 10 Hagra og 9 Tverdals Modina som er de tre fremste. Prøver seg via tredje spor, gjør også 8 Øygard Jackson. Dere har med seg 2 Bjørnemarger som har kommet seg løs fra sitt innerspor. Det er fortsatt der fremme med 11 Barmattis. Riv og knuse service løp midtveis i den siste svingen. 11 Barmattis. Ryggen 10 Hagran, 9 Øygard Stjerna. Lenger ut kommer 8 Øygard Jackson. Det er 11 Barmattis, 8 Øygard Jackson. Det er 9 Øygard Stjerna. Lenger ut kommer 2 Bjørnemarger. Galopp innvendig 10 Hagran. Det er 11 Barmattis. 11 Barmattis har lengden til 8 Øygard Jackson. 11 Barmattis. Vidar Opa fullstendig kontroll. 11 Barmattis vinner riv og knuse service løp for 8 Øygard Jackson. 2 Bjørnemarger.